Chala Bing Bang YouTube. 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 Og hjertelig velkommen til del. Var det 46 da? 47? Jeg vet da faen jeg. 47 tror jeg det. Av Diabolus la oss spille Minecraft. Og også del 47 av Texture Pack Bonanza. Dette Loafcraft. Jeg valgte ikke å gå inn i det med en gang, fordi jeg ville at vi skulle titte litt på hvordan den så ut. Oi, så der sin eget bilde. Og den en krone. Oi. Ja, men så nytt det ser i overworldene, for vi skal inn i Nether. Som vi pratet om. Down in terrain. Kommer det så bli en frame drop, tenker jeg. Ikke sant, hvorfor skal den downloade? Og nå vi tilbake i gode, gamle Mecha Nether. Og vi må huske å legge ut waypoints. Ja. Og grunnen til at vi gjør det for at det skal være lettere å finne veien hjem. Og vi hører en gas et eller annet sted. Fordi A. Fy faen, jeg elsker den spawnen her, ass. Har du sett? Allerede. Jeg fant et Nether Fortress bare ved å holde på å si putte penis utenfor døra, holdt jeg på å si. Der har vi et Nether Fortress, liksom. Fy fader, for en bra spawn. At jeg gir meg over. Ser du på dette, eller Karl? Ser du på dette? Ser du hvor pro jeg er? Ikke brukte jeg 5 timer på å finne Ender Pearls. Ikke drev jeg rota rundt i Nether i 4 episoder for å finne et fortress. Hæ? Hæ? Fy faen. Jeg disser ikke Karl, altså, hvis det er det jeg tror. Det er... Jeg bare nevnte for Karl at jeg hadde finnet så mange Eye of Enders. Han blei... Han blei litt snurt, da. Over at... Ikke snurt heller, men... Ja, dere skjønner hva jeg mener. Jeg fikk det... Jeg fikk det til å virke som liksom... Jeg ga et feil inntrykk av mitt inntrykk om Karl. Føler jeg. Men samme hvor stas det er, jeg håper å si finne den det får til så fort, så er det ikke stas med mindre vi ikke finner en sånn der blaze spawner. Det jeg veldig gjerne vil. Fordi det finnes ikke noen annen grunn til at den skal være i Nether. Annet enn å skaffe noen blaze rods, spør du meg. Der er det en ghast som gasser seg også. Jeg liker ikke ghasts. Hva er det da? Vis det stygge trynet ditt da. Kom igjen da. Tøkke. Kom igjen da. Tøkke. Nå glemte jeg selvsagt å sette på klokka igjen. Så da setter vi inn på 10 minutter, tenker jeg. Satser på å spille 4, setter på 10. Hvis vi har spilt i 20 minutter da, så blir det 30 sekunder, 30 minutter episode. Eller kanskje lenger da, hvis vi er midt i herligheten når ting skjer. Det her, vet du, det kjipt. Jeg burde lage den der, ja. Så kan jeg bare stoppe flowen, og da kan vi også.
alltid litt skeptisk til å Mener det er bedre å lage en litt skummel rute kontra det å faktisk Kontra det å faktisk Ja da. Kontra det å faktisk kødde med lavasourcen og risikere at det renner utover. Men vi har litt problemer med å finne seg blaze'a. Det må sies. Det var lageren lyden. Og det er sånn her magma cubes, det. Jeg ikke helt vet hva det er en. Unnskyld meg, pikk zombie, jeg vil ikke prate med deg. Det er ikke noe med å være frekk. Det er helt slett noe med at du ræveier meg. Her ser vi som har vært. Og oppe her. Og heller ikke noe. Jeg vet, kanskje det ser litt rart ut, men jeg føler meg faktisk trygg i Nether nå. Det kan jo... Det er ikke noe godt tegn. Jeg føler meg liksom at... I'm on to something. Og det skremmer meg litt. Det der er lyden av blazes, er det ikke det? Eller er det bare lyden av alt mulig annet dritt? Der er det... Der er det en haug med blazes i hvert fall. Så da må vi komme oss bort dit på en eller annen måte. Og da vil jeg tro... at dette er veien å gå. Hadde ikke vært for at dette gikk i en firkant som endte i idrett. Så da lurer jeg på meg, om vi, siden jeg har så mye diamant hjemme, og det ikke er så farlig med dæver. Det er kjipt om jeg dæver, men... Det er ikke... Hva er det der for noe, egentlig? Iron ore, ja! Det var det det var, det der sære Lego-greiene jeg ikke skjønte noe. Harde måten i min forrige verden at vi ikke skal kødde alt for mye med de der og der. Vi skal i hvert fall ikke hoppe. Jeg fighter det. Au. Ja, det er bra. I hennes fitte! Ja, ja. Da lurer jeg på om ikke vi skal nøye med å... Det var bra jeg tok og sparte på litt da. Så vi trenger sånn. Trenger en pickaxe i sånn. Og så trenger vi... Vi har jo veien. Så jeg føler at egentlig det eneste jeg trenger nå. Det er egentlig... Oi, hva skjer nå? Hva skjer nå? Der fikk vi en... Nå har vi en frame rate på 1. Jeg sier fortsatt frame rate, selv om det er frames per second, men drit i det da. Da trenger vi egentlig ikke mer enn det der.
Ja, det er veldig bra. Vi trenger fortsatt én stikk. Ut. Ja, faen, vi skulle hatt et kompass. Vi har Iron Helmet, jo. Ok, nå er Å, der var diamantene. Nå trenger vi et kompass. Av den enkle grunn at når vi kommer ut av Nether, hvis vi kommer ut av Nether, så vil vi jo mest sannsynlig ikke bli plassert der vi kom ut. Så ta på deg din krone. Og derfor hadde jeg sett da at vi hadde Jeg burde ha noe mat, jeg. Jeg burde hatt mat før jeg gikk inn i Nether. Helt klart. Er du doggy eller gris, du, da? Du grynter i hvert fall, og det er bra nok for meg. Mista XP, da. Det var litt kjipt. Kom og gisse. Jeg sa. Ni stykker. Nesten ti. 11. Det vil jo holde i massevis. Vet du, jeg tror faktisk jeg skal bare ta med 5. For som sagt, vi skal bare ha rods, og så skal vi ut. Ja. Sånn, skal vi se. Der har vi faktisk en der òg. Det hadde vært kull vår ennå. Her er stress, dette. String kan vi legge der. Jeg har flere rommer, ja. Å gud, det her blir surr. Jo. Vi trenger Det som kan hende skjer, er jo det at vi kommer ut et helt annet sted. Og det er kjekt å ha med seg mat. Og derfor må vi ha med oss Ja! Det var derfor jeg skulle notere meg koordinatene. I tilfelle, da, vi må dra et annet sted og ender opp med å måtte sove. Jeg måtte sove, for da mister jo kompasset meninga si. Så da skal vi se X 151. Det er sånn Ja. Y 66. Z 2, 3, 5. Og F, som jeg ikke helt vet hva er 3, men det gir vel likevel en viss mening. Skal jeg prøve å åpne den sjokoladen her? Med en sånn liten bergende melk som jeg fikk med i Nidars sommerfavoritter, som kosta 25 kroner på Rimi i dag. Åh, jeg er glad jeg ikke jobber på Rimi lenger. Dere aner ikke. Kan ikke ligge der. Da har vi mat i ovnen. Nei, får jeg ikke lov til det. Du skulle bare visst hvor glad jeg er som ikke jobber på Rimi lenger. Det er helt fantastisk. Det er nok med flyalarmen. Nam-nam. Så da gir vi Så da skal vi skal komme oss til dit vi var, før vi gir opp. Så vi får lagd en sånn litt spennende cliffhanger, da, vet du. Som jeg ser der, så hvis jeg bare hadde krabba over der, det hadde egentlig gått fortere.
Trenger vi litt Netherrack. Netherrack er et materiale jeg er glad i å bruke. Rett og slett fordi det er så ufattelig lett å harveste. Det går jo så usaklig fort. Det gjør det. Så det er jo det tok ikke lang tid liksom å få 64 av dem. 66 år til og med. Da kan vi bare lage ei fin lita bru. Over her. Don't look down. Hører du blaze av, vet du. Og der ligger XP-en min nå. Og så lager vi ei flott lita bru over her. Og så er det på tide å si at jeg er glad i dere. Og at vi snakkes i morgen. Så ha det bra, og jeg er glad i dere, og takk for i kveld. Tusen takk for at de så på. Men nå er det dessverre slutt. Tusen takk for at de så på. Du jente og eller gutt. Jeg hadde jo satt pris på om du liket video. Slang inn en kommentar eller trykk av sub. Uansett hjertelig takk for at du så på. Det er dessverre slutt.